Da står neste taler klar. Kjetil Fløgstad, totalmiljø. Da blir det 11 minutter på deg, Fløgstad. Jeg vet at jeg blir målt av publikum her på tidsstyring, så det blir en grusom dom på meg hvis ikke jeg klarer å komme i mål. Jeg pleier å være ganske strukturert, så ja, så jeg skal klare det, tror jeg. Har jeg lyd, eller? Ja, det har jeg. Ja. Bra. Jeg skal, i motsetning til forrige foredragsholder her fra Fronsefoss, snakke om hvordan man skal integrere miljøfaktoren inn i HMS-systemet. Fordi at når det gjelder miljøfaktoren-sertifisering, så er det slik at i kravet til miljøfaktoren at man skal faktisk i størst mulig grad plassere hele systemet inn i HMS-en. Så det skal jeg snakke litt om. Jeg skal vise også litt sånn noen konkrete eksempler underveis også. Prøver å gjøre det litt sånn praktisk, da, sånn at det ikke blir bare masse teori. Da. Så vil også Camille fra Centerpoint komme etterpå og så si litt om hvordan dere har løst det i praksis i deres virksomhet. Så det blir litt teori fra meg. Da. Bra. Jeg heter Kjetil Fløgstad, jeg kommer fra Totalmiljø AS. Jeg er utdannet fra Ås, miljø- og ressursøkonom. Ja, det var den her, ja. Er det den jeg skal trykke på? Ja. Litt kort om Totalmiljø. Vi ble etablert som selskap i 2001. Vi er kun bare to ansatte, og det var vi når vi startet, og det er vi fortsatt den dag i dag. Så sånn sett er vi ikke akkurat den mest voksende virksomheten, for å si sånn. Men vi er lykkelig med bare to ansatte. Vi er selvsagt miljøfaktoren sertifisert, det er viktig å få frem, og har vært det helt siden fra 2007, og vi ble nå resertifisert nå i 2013, så det er vi veldig stolte av. Vi har jobbet med HMS og miljøledelse helt fra oppstarten av selskapet, og vi har veiledet ganske mange miljøsertifiserte virksomheter fram mot en miljøfaktoren-sertifisering. Kundene våre består både av private og offentlige. Ikke bare små virksomheter, men også store virksomheter. Sånn i utgangspunktet så var jo miljøfaktoren basert på at man var først og fremst beregnet på mindre virksomheter, men nå er det flere og flere større virksomheter, konsern, som går på denne standarden. Bra. Jeg skal ikke snakke om miljøfaktoren, for det tror jeg de aller fleste her kjenner godt til. Men bare sånn at jeg tenkte jeg skulle bare vise denne plansjen, bare sånn at dere har en forståelse av hvorfor miljøfaktoren skal i utgangspunktet plasseres i HMS-en. Nå er det slik at miljøfaktoren er jo basert på at man skal oppfylle bransjekrav. Det vil si at det er nå utviklet 75 bransjekrav, som er stort sett dekkende for de aller fleste bransjene. Innenfor disse bransjekravene så er det definerte miljøtemaer, og innenfor disse temaene så er det spesifikke krav som virksomhetene må oppfylle. Det er både myndighetskrav, og det er også krav som er utviklet av miljøfaktoren. Så det er både myndighetskrav og tilleggskrav. Da. Det er det som på en måte skiller en miljøfaktoren-sertifisert virksomhet, sammenlignet kanskje med en annen virksomhet som ikke er sertifisert, men som kanskje bare oppfyller myndighetskravene. Jeg skal ha fokus på et spesifikt krav i miljøfaktoren. Krav til alle bransjer, ID-krav nummer 1. Der står det følgende at virksomhetene skal ha et velfungerende HMS-system, og de skal oppfylle internkontrollforskriftens paragraf 5. Hvis man leser formålet i internkontrollforskriften, så fremgår det tydelig at vern av det ytre miljøet er en del av den forskriften. Og det vi ofte møter på når vi er ute i virksomheten, er at de har veldig fokus på det som har med arbeidsmiljø, men man glemmer det som har med ytre miljø. Så i utgangspunktet så er dette et myndighetskrav hvor også ytre miljø skal være en del av det. Men gjennom ved at man sertifiserer seg, så får man et mye mer trykk på det. Man lager et mye bedre system som gjør at det er lettere å vedlikeholde systemet. Og alle disse miljømålene, miljørutinene, skal da innarbeides i HMS-systemet. Det er ikke noen veien for at man lager et todelsystem, at man har et miljøledelsesystem som går litt på sidelinjene av HMS-en, men sånn i utgangspunktet så ønsker miljøfaktoren at dette skal bakes inn i HMS-systemet. Det gjør man ganske enkelt ved å rett og slett bare plassere det inn i HMS-systemet. Putter inn, dytter inn, lager gode mappestrukturer som gjør at det er lett å holde oversikt og lett å vedlikeholde systemet og faktisk praktisere det.
Miljøfartøy legges inn i HMS-årskjulet, enkelt og greit. Man bruker kanskje da utgangspunktet, altså bedriftens HMS-system. De har kanskje allerede et HMS-system, og gjennom ved at de da skal sertifisere, så reviderer de systemet, og så baker de inn alle disse miljørutinene inn i systemet. Og det som vi ofte opplever er at de problematiserer dette veldig. De tror at HMS er veldig komplisert, men det er faktisk ikke det. Dette her et eksempel på en HMS-mappestruktur. Ganske enkelt, man integrerer miljøtemaene inn i HMS-en. Dette her er et eksempel på en virksomhet med 30 ansatte, hvor man da rett og slett kanskje ikke hadde den mappa som gikk på ytre miljø, men som blir da integrert som en del av bedriftens HMS-system. Samme her. Integrerer man bedriftens hovedmål og delmål. Man lar ikke dette være et system som går på sidelinjen av andre systemer. Det blir en del av HMS-systemet. Miljøansvarlig legges inn i HMS-organisasjonskartet. Eksempel. Ganske enkelt. Så enkelt. Man trenger ikke å problematisere dette. Det beste er det ofte det enkle. Målene legges inn sammen målene for øvrig. Tiltak skal iverksettes, det legges da inn i handlingsplanen, og så må man følge opp dette, at man faktisk gjør dette her, med ansvar og frister. Miljøforstandsrutinene integreres i sjekklister. Det er ikke noe mål i seg selv å ha 50 sjekklister. Det er kvalitetene på sjekklisten som er avgjørende om du faktisk har et miljølæresystem. Så det å integrere i ulike sjekklister som allerede finnes i HMS-systemet, det er den beste måten. Og da er det faktisk mulig å praktisere det også. Altså man føler ikke at dette her blir et system som er rett og slett uoverkommelig. Og det tror jeg mange virksomheter gjør feil, er at de lager systemet for stort. Eksempel. Legger inn dokumenter, viktige dokumenter som er knyttet til yttermiljø, inn i disse mappene. Siste bransje. Noen suksessfaktorer. Miljøforstand skal ikke være et eget system. Det er det miljøforstand sier. Det skal integreres som en del av bedriftens HMS-system. Jeg tror det som er veldig avgjørende her, er det at man har orden i dokumentene. Og det ser jeg gang på gang. Er at bedrifter som jobber med HMS har ikke god nok systematikk. Sånn at det er slik at hvis man har en person som jobber, er strukturert og jobber, er god på dette med mappestruktur, så tror jeg det er en av en god faktor for å lykkes med miljøforstandsarbeidet. Miljøarbeidet må være forankret i ledelsen, og systemet må være brukervennlig, absolutt. Og personalet, som har blitt nevnt mange ganger i dag, at de må involveres i miljøarbeidet og delta aktivt. Bra. Klarte jeg det? Ja. Takk skal du ha. Bra.